Vi takker deg fordi vi får lov å sitte sammen her for ditt ansikt. Og vi takker fordi du ser oss alle helt inn i hjertet. Så ser du også de stille bønner som stiger opp her fra salen og rundt om i hjemmene, i bygd og by. Å Herre, hør disse bønner og giv dem hva hjertet dypest begjærer. Og ser du noen som ikke ber, Herre, så gi dem et stille, godt og varmt ord, så de aldri mer får fred i sine synder, men at de må omvende seg til deg. Amen. I slutningen av Lukas 9 leser vi en liten fortelling fra Jesu liv. Og det skjedde mens de vandret på veien, sa en til ham, «Jeg vil følge deg hvorhen du går.» Og Jesus sa til ham, «Revene har huler, og himmelens fugle reder, men menneskesønnen har ikke det han kan helle sitt hode til.» Han sa til en annen, «Følg meg.» Men han sa, «Herre, gi meg først lov til å gå bort og begrave min far.» Men han sa til ham, «La de døde begrave sine døde, men gå du av sted og forkynn Guds rike.» Og så en annen sa, «Jeg vil følge deg, Herre, men gi meg først lov til å si farvel til dem der hjemme.» Men Jesus sa til ham, «Ingen som legger sin hånd på plogen og ser seg tilbake, er skikket for Guds rike.» Det er ikke meget vi får høre om disse tre. Vi får ikke engang høre navnet på dem. Og vi får heller ikke høre hvordan det gikk dem. Men en gang skal vi treffe dem igjen. Og da skal vi få se at den dag ble det viktigste blad i deres livshistorie skrevet. For den dag møtte de Jesus. Mens de gikk på veien, står det. Det var vel et uforglemmelig veistykke i samtale med selve Jesus. Og det er mange som siden den dag har ønsket at de hadde levd en gang. Og de mener at det ville vært så mye lettere å få ordnet sin sak med Gud da. Det ønsket tror jeg ikke er velbetenkt. Det var sikkert meget vanskeligere å gi seg i følge med Jesus den gang enn det er i dag. Det er ingen vanskelighet å treffe Jesus i dag. Det sørger Jesus for. Mens de vandret på veien, står det, mens vi vandrer vår vei, så kommer han til oss alle, uten unntagelse. Og han begynner å tale. Vi ba ham ikke om det. Men han kommer likevel. Jeg er glad ved å tenke på at det finnes ikke en av mine tilhørere i kveld som ikke Jesus har hatt i tale. Hvordan kan jeg vite det? Det vet jeg fra Bibelen. Der ser jeg hvor stor og hvor god Gud er. Han har påtatt seg å sørge for at ikke en eneste av oss skal kunne komme i helvete uten at han først har talt ut med oss. Og det er så tydelig, så vi vet hvem som taler og hva han vil oss. Min kjære uomvendte tilhører, du har opplevd meget mer med Gud enn du har fortalt noen mennesker. Du har opplevd merkelige stunder, kanskje midt
i ditt daglige mas og jag, eller i en stille natt, hellige stunder. Du hadde ikke ønsket disse stundene, men du kunne ikke hindre dem heller. Det var Gud som rørte ved din tankeløse og lettsindige sjel. Og du husker det godt, da var det som det falt skjell fra dine øyne. Du så hele ditt liv i en ganske ny belysning. Det var nederlag og svikt hele veien, og du kjente det som grunnen sank under dine føtter. Og det kom over deg, det vet du godt, like så godt som jeg, det kom over deg en brennhet lengsel. Efter hva? Efter Gud. Ganske enkelt efter Gud. Efter å legge ditt trette hode og syke hjerte inn til Gud. Han som har skapt deg og forløst deg og døpt deg og kalt deg og fulgt deg. Da så du det så tindrende klart, så ikke noe menneske behøvde å si deg det. Jeg får det aldri godt før jeg får det godt med Gud. Men da så du det også like så tindrende klart. Jeg får det aldri godt med Gud før jeg får gjort opp med Gud. Disse tre som vi leste om i teksten, de la visst merke til det. Det er flere trekk i den bitte lille fortellingen som viser at de ganske sikkert var godhjertet og snille mennesker. Men, det viser også fortellingen, tilbøyelige til å vike unna. De hadde gode forsetter og planer, det hørte vi. Men valget var de redde for, særlig det å velge nå. Jeg taler sikkert til mange i kveld som vet at de er uomvendte. Du vet at hvis du stupte døende på gulvet nå, så stupte du rett i helvete. Og du vet at slik som du er nå, vil du ikke og kan du ikke dø. Du må bli omvendt først. Men du vil ikke omvende deg nå. Vet du, min venn, det er ikke bare Gud som preker omvendelse. Også Satan. Satan preker. Han tar en av bibelsteder til tekst. Da han fristet Jesus, så begynte han slik. Der står skrevet han, og så siterte han et helt vers fra Gamle Testamentet. Når han preker omvendelse, så sier han, det står skrevet at du må omvende deg, eller så kommer du i helvete. Men, sier han, det haster jo naturligvis ikke slik som alle disse predikanter og prester stadig forteller. Dette tror jeg er Satans fineste list. Han får menneskene til å tro at de vil omvende seg siden. Og det gir dem mot til å leve uomvendt. Hvordan kan du, som er uomvendt, hvordan kan du legge deg rolig til å sove om kvelden? Du som ikke vet, enten du vogner i din seng eller i helvete. Jo, ganske like til. Du kan legge deg rolig til å sove fordi du mener du vil omvende deg siden. Kunne du spørre dem som er i helvete i dag om ikke de vil omvende seg, så vil de sikkert svare de fleste. Jo, det ville vi. Hvorfor er de så i helvete? Vi ville aldri omvende oss nå, men siden. Hør nå hvordan Jesus preker omvendelse. Det er det denne tekst sier tydeligere kanskje enn de fleste andre ord av Jesus.
De hørte at Jesus sa til et par av dem, følg meg. Og de la merke til at de svarte ja. Men begge føyer til siden. La meg først. Nei, sa Jesus. Ikke siden, men nå. Synes du Jesus var hård imot dem? Den ene ba om å få gå hjem og si farvel, og den andre ba om å få gå hjem og begrave sin far. Ja, du kan godt si at Jesus var hård. Kjærligheten er hård når en ser at en elsker er i dødsfare uten å ane dem. Han så at for disse to gjaldt det nå eller aldri, og da forlangte han en avgjørelse på flekken. I kveld står jeg overfor deg i Kristi sted. Du synes det er litt trist i talen. Ja, jeg ville aldri våge det. Hvis det ikke stod i Bibelen, der står det klart. Vi er sendebud i Kristi sted. Og nå skulle jeg i Kristi sted be deg. Omvend deg nå, her altså. Der hvor du sitter. Ja, sier du. Men det kan vel ikke gå så fort og så lettvint, det der. La meg få svare på det med et bilde, som kanskje er enklere og klarere enn mange av mine andre ord. Sett at du ble voldsomt syk i natt, og fikk fatt i doktoren. Og doktoren sa at det var akutt blindtarm. Du må opereres, sa han. Nei, sa de, jeg vil ikke opereres. Da dør du, sa doktoren. Sprekker en blindtarmen, så forgifter en bukkinne, så dør du. Ja, så vil du opereres. Så kom du på sykehus. Og hva vil overlegen vite? Spør han deg om du forstår deg på blindtarm? Nei, ikke et ord. Spør han deg om du forstår deg på operasjon? Ikke et ord. Han vil vite bare en eneste ting om du vil bli operert. Så skal han operere. Og jeg skal fortelle deg hvor mye du har med den operasjonen å gjøre det, for det har jeg prøvd. Du har ikke mer med det å gjøre enn at du ligger på et operasjonsbord som et levende lik. For han bedøver deg så grundig, så du hverken vet eller føler noen ting. Men for å være helt sikker på at han får operere alene, og uten at du blander deg inn, så binder han hender og føtter på deg. Og så opererer han, og du blir operert. Her ser jeg, som i et lynglimt, hvordan det går til å bli frelst. Det er Jesus, sjelenes lege, som frelser deg. Han behøver ingen hjelp av deg. Men du må avgjøre om du vil bli operert. Vet du at det er noe Gud ikke kan gjøre for deg? Han kunne bli menneske for din skyld. Han kunne lide for deg, og han kunne dø for deg. Men han kan ikke velge for deg. Det må du selv gjøre. Men merk, det er ikke ditt valg som omvender deg, lik så litt som det på sykehuset var ditt valg som opererte deg. Det er overlegen som opererer, men han må først ha ditt ja. Det er frelseren som frelser deg. Fra det øyeblikk du legger deg i den store leges hender, er du allerede frelst. For å bli frelst behøver du ikke mer enn å være en synder som ingen synd vil skjule, men går til Jesus med all din synd og skam. I det øyeblikk du gir ham ditt ja, så gjør han undre med deg. Da gir han deg del i sin fullbrakte frelse. Han breder du syndernes forladelse ut over hele deg og din fortid, og gir deg det du lengtet så såre efter. Han gir deg fred. Fred med Gud, og fred med din samvittighet. Fred i livet, og fred i døden. Og så gir han deg et nytt sinn, som vil angre og bekjenne alt det du vet er synd, og som vil kjempe mot alle dine gamle, kjære, skjøde synder. Og nå et særlig ord til deg som sitter her med en spesiell blodrød synd du en gang begikk, og som synes å stenge enhver vei til Gud for deg.
Hør Guds eget ord. Jesu Kristi Guds sønns blod renser fra all synd. Min vilje svake, ubesluttsomme tilhør, jeg har også slike her i kveld. Nå har du tenkt og grublet og lengtet lenge nok efter Gud. Nå må du handle. Gi deg nå Gud i vold, og ta oppgjøret med ham i dag, og ta så i morgen oppgjøret med dine venner, og si dem at dine synder er blitt deg så uutholdelige, så du ikke kan leve uten syndernes forladelse. Kjære frelser, å hvilken lykke at deg tilhør. Takk, takk at også jeg fikk være med. Din gode gjerning du selv fullfører, til jeg står fri og frelst i evighet.